Velkommen til en Dokk TV-spesial med Kent Andersen. Ja. Det er lenge siden, Kent, ja, fordi vi pleide å ha noen sånne talks, hvor vi harva gjennom det du har skrevet. Ja, vi pleier å gjøre det, men det blir lite, for du vet, jeg graver og graver og skriver og skriver og graver. Ja, og graver, så, og så er det som... har vi ikke funnet tidspunkt hvor vi møtte hverandre? Nei, det er sant. Så, men nå er du, har du gått gjennom så mange ting, ja, at jeg syns det var på tide at vi tok en prat. Fordi dette med energi er liksom løftet opp mange hakk. Ja, folk begynner å merke hva som kommer. Vi så jo dette tidlig, allerede i 2018 begynte jeg å advare mot de høye strømprisene som ville komme, og strømkuppet som var i gang under utviklingen av boken, da jeg begynte å grave i boken Klima antiklimaks, som jeg begynte med i 2018. Og da så jeg jo at dette her kommer til å gå ordentlig gærent. Men du vet, det er ingen som vil høre på advarsler. Det er, og selv ikke faktisk.no ga det å sjekke liksom opplysningen i den tiden. Så nå, men nå merker folk det. Nå kan ikke folk ignorere det lenger. Og det, folk sier, hvorfor gjør ikke myndighetene noe? Grunnen til at de ikke gjør noe er at dette har vært planen hele tiden. Det, meningen er at folk skal vende seg til det. Dette er det nye energiregimet i Europa. Punktum. Du, altså... Jeg var jo med i på Venstres side på 70-tallet, ja, hvor vi hadde en sang. Ja. Du hadde mange sanger. Nei, ja, mange sanger, men noen var litt morsomme. Flytt deg EEC, du står i veien på sola, var det en LP som... Ja, det var jo sånn. Ja, det er, ja. Hvor et av refrengene var sånn, når skiten slår ned i direktørens hatt, da får vi en miljødebatt. Ja. Og venstresiden, selv om den, i hvert fall miljøbevegelsen, forsøker å pynte seg selv med at de er de beste, ja, så havarerer de jo også på klima, det grønne skiftet. Ja. For de klarer ikke å beskytte vanlige folk. Nei, det skal være visst at de ikke gjør. Dette gikk jo opp for folk allerede i 2017, da vindbaronene gikk inn i norsk natur og fikk det akkurat som de ville, med både skattefordeler og alt mulig rart andre fordeler, og overtok norsk natur og begynte å bygge, sprenge fjell i lufta med krutt, er ikke det det heter? Og bygge vindmøller. Og da tenkte alle folk, jøss, hva er det som foregår nå, liksom? Nei, nå er det 10 år med planlegging og vindkraft som er i gang. Og alle trodde jo liksom, nordmenn har alltid hatt godt forhold til vindkraft, fordi vi ser i Danmark, det er genialt. Men når det begynte å komme her i Norge, da tok den varme følelsen tok fort slutt. Så i 2019 så sa jo Erna Solberg at da satte hun jo vindkraftkonsesjonene på hold. Og det det var jo noe som irriterte hele den bransjen og alle sammen, så de jobbet så besatt. Så han Jonas Gahr Støre, han åpnet jo opp for vindkraftkonsesjoner igjen for full fart i 2021. Det var det første han gjorde etter at han valgte valget. Så nå skal det bli vindkraft for alle penger. Fordi det handler om penger. Det er det det handler om, først og fremst. Det handler vel om et grand design. En stor plan for restrukturering, ikke bare av EU, men av hele verden. They're going to build back better, er ikke det de sier? Ja, det er, du skjønner, det har vært noe forferdelig galt med hele Europa og europeiske demokratier siden år 2000, og nå må de rette på det. Akkurat hva det er som har vært så forferdelig gærent som har rettet på, det er det egentlig ingen som kan si, men da, miljøet har vært veldig viktig. Så, vi har alt som skal til. Ja, energimessig har vi. Det har vi. Og så gir vi det bort. Og så importerer vi høy pris. Hvor lenge kommer folk til å finne seg i det? Altså, i Norge så kommer folk til å finne seg det i all evighet, fordi nordmenn, det blir aldri, de sier at det blir ikke revolusjon, det blir ikke revolusjon i regnvær. Og nordmenn, de er, altså Eva Jolie, og hun polske, har jo skrevet denne boken om det blåøyde riket, som jeg leste med stor iver, hvor de kaller det tillitspatologi, er et ord som går inn i denne boken. Ja, tillitspatologi. Altså nordmenn lider av tillitspatologi. Og du vet, når du kjører forbi blokka ute på Økeren, så har jo en kunstner satt opp, altså hele
den høyblokka det står i. Tillit, står det, med store bokstaver. Mm. Og nordmenn, de har så tillit til media og politikere, at de i prinsippet kan gjøre hva som helst. Og det ser vi jo at de gjør, altså særlig gjennom EØS-avtalen, fordi du kan jo egentlig avvikle valg i Norge. Det er ikke noe vits av valg i Norge. Det er EØS som styrer alt som skjer i Norge, inklusive altså energipolitikk. Men hvis du har levd et noenlunde normalt liv, og klart å betale regningene dine, plutselig må gå på Frelsesarmeen, kan det vel hende at det er noen, i hvert fall hvis de har barn, som vil begynne å... Altså, folk har noe imot det, men altså, problemet er denne tillitspatologien, hvor man stoler på at de politikerne som lager problemene, de skal også løse dem. Og det sier jo Arbeiderpartiet, og Høyre sier det, at nå hvis vi tar makten, så skal vi se på saken. De ser på saken, og tar det på alvor. Ja. Og så skal de gjøre noe. Og folk tror på det. Folk tror på det. Men det er jo fordi mediene ikke informerer dem. Ja, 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 ja. Og derfor så er jo det vi holder på med her, det er såkalt subversivt. Det er subversivt, akkurat. Ja. Det er undergravende for den tilliten som du beskriver, som hele kosteminneriet er bygget på. Derfor så synes jeg den titlen på din kronikk i dag, at hvis, når det går opp for folk, at staten ikke er til for dem, da er det farlig for staten. Mm. Men du ser at de mainstream media er veldig, veldig opptatt av å si at enhver som hva skal vi si, snakker imot politikken som føres, særlig EØS-politikken og klimapolitikken og sånt, enhver som snakker imot det, de driver og truer demokratiet. De er høyreekstreme, altså, men jeg ser det heller sånn som at alle folk som snakker staten midt imot, de er dissidenter. Uansett hvor snill eller grei eller slem staten er, så er man dissident, sånn sett. Og det å snakke makten midt imot, det er jo uhyre viktig, uansett. Uansett hvem som styrer, så skal man være kritisk til makten. Men i Norge så har altså triangelet av makt, og altså politikere, næringsliv og media, de har smelta sammen til en eneste stor festlig røre. Du kan ikke så lenge se hvem som er hvem. Det er et korporativt samfunn. Ja, det er det. Men når NRK fortsetter å terpe på at 2023 er det varmeste året i verdenshistorien, og du bare ser ut av vinduet hvor det har vært 10-12 grader nå i to uker, i Danmark er det snø overalt, mye mer enn her. Snø på Hawaii også, ja, så jeg. Tyskland driver og graver ut bil. Altså, du vet, hva gjør folk? Ja. De bare snur seg bort og hører ikke mer. De hører ikke på mediene. Nei, folk begynner å bli lei, det er klart de gjør det, og den mistroen som vokser raskt i hele Europa, forhåpentligvis her i Norge også, den er på en måte ute av kontroll nå. Det ser vi jo ved valget av Geert Wilders i Nederland. Det var sjokk. Ja, det var sjokk. Det var sjokk selv for Geert Wilders. Ja. Han hadde ikke regnet med det. Han hadde ikke det. Og det er klart at før eller siden så oppdager folk, altså selv med tillitspatologi, som er dyp og intens, så oppdager folk at ja, men det politikerne sier er jo ikke det vi faktisk får. Det er ikke det de gjør. Det er det. Altså Støre sier at vi er veldig bekymret, og nå skal vi gjøre noe med det. Ja. But they don't. De gjør jo ikke det. De gjør ikke noe med det. Fordi, som de alltid sier, ja, men EØS-avtalen og internasjonale avtaler binder oss, sier de alltid. De gjør det motsatt av det de sier. Ja. Fordi, og her er det, vi rekker jo ikke alt, men det var jo en melding, altså NTB kommer med en del fakta, som ofte er begravet langt ned i saken. Som regel, ja. Og det er jo at de innførte karbonstøtte til næringslivet, eller strømstøtte, unnskyld. Strømstøtte. Den har de nå begynt å trekke tilbake. Ja. Og du vet, da forteller de næringslivet, de gjør sånn, ikke sant? Det er det de gjør. Altså, det er jo, altså, hele strømstøtten er jo komisk, for det man Arbeiderpartiet i praksis gjør da, det er å innføre en politikk, og så innfører de altså en økonomisk kompensasjon for sin egen politikk. Altså, de betaler folk for å si, unnskyld at vi innfører denne politikken, her har du penger så du ikke blir skadelidende. I stedet for å forandre på politikken. Ikke sant? Og det er kluet. For det har de ikke tenkt å gjøre. Men Kent, vet du hva? Du har du vært tillitsmann på arbeidsplass? Nei, det har jeg ikke. For du kunne vært det. Jeg har prøvd å unngå det.
Ja, men du tenker jo som en tillitsmann. Ja, altså, du gjør det. Altså jeg er jo, altså, jeg har jo vært militærpoliti, og jeg har vært vekter i mange år, og det sitter i altså, jeg er offisersønn, så det sitter i ryggmargen dette her med å For du vet, altså, den leninismen og Lenins partimodell bygger jo på det vi snakker om nå egentlig, på masselinja. Ja. På altså å fortelle, opplyse, bevisstgjøre massene om at de blir lurt systematisk. Mm. Og hvem skulle trodd at vi på høyre sida i Norge står og forstår masselinja og det som var planen da bak den revolusjonære bevegelsen. For det kan vi gjøre nå. Ja. Fordi det er revolusjonære tilstander. Det er myndighetene som har lagd en situasjon som går mot revolusjon. Ja, altså som jeg kaller det, adelskap i Norge, de får jo stadig større kakesmuler rundt munnen, og de står jo der oppe på balkongen sin og sier problemer. Jeg ser jo ingen problemer. Det er jo, la dem spise kake, dette ordner opp. Det er jo synd på folk. Jeg så jo på Tonje Brenna, som sa at folk står i matkø. Er det fordi de må, eller er det fordi de har lyst? Det, du vet jo aldri. Men altså, man skal være klar over at halvparten av det norske samfunnet, kanskje mer enn det også, de lever liv hvor de har trygge jobber i staten, de har to inntekter kanskje, de har delvis nedbetalt lån, og det er klart at hvis du har to stykker som tjener 1 000 000 kroner hver på statlige stillinger og drar inn 2 millioner i husstanden, altså, halvparten av den norske befolkningen har ingen som helst anelse eller følelse av at de økonomiske problemene øker. Fordi de har råd til det. Ja, ja. Men altså, når du bor i Oslo, så har altså kostnadene for å bo i Oslo har økt med 20% på 2 år. 20%! Og det er klart at hvis du allerede da, og Oslo har over halvparten bor jo alene, som er veldig, veldig dyrt i forhold til å bo sammen med noen, og det er klart at hvis du da hangla og gikk, så, før krisa. Før krisa, så er det jo da enda verre nå. Jeg gikk forbi gamle amerikanske ambassaden, vet du, i går, på Drammensveien. Ja. Ja, der er den bygd i 3 år snart. Vet du hva det er i første etasje der? Nei. Det er vinland. Er det det? Vinbar. Og masse folk. Og på andre siden av gata, bare litt lenger opp, så er det jo gamle Oslo Lysverker. Der er det også masse vinbarer som Stordalen har. Ja, ja, ja. Og de, altså, dette er folk som har nok penger, og de, som du sier, de merker ikke. De merker ingenting til det. Altså, folka som møtes i Arendalsuka, hvor selvfølgelig ingen kritikere er velkommen, altså, de har ingen som helst anelse om at om hvilke problemer de påfører andre mennesker, men jeg tror ikke engang de forstår i hvilken grad de ødelegger samfunnet, fordi sett fra deres synspunkt så tror jeg rett og slett de tror at ja, men vi gjør noe som er veldig viktig. Vi må endre oss, og vi må endre oss fort. Og det er jo alle disse, altså alt, det er jo denne endringspolitikken og endringsiveren som er så forferdelig farlig for vestlige land. Fordi alt skal endres, demografi, sammensetning, historie, kultur, energisystem, pengesystem. Alt skal endres, og det skal endres i et tempo som gjør at man ikke rekker å tenke seg om. Altså. Det kalles jo eskapisme. Gjør det det? Ja, ja, altså det er flukt. Ja. Vi tok med Malones på tirsdag på teaterkaféen, kom litt sent. Ja. Du vet hva, det var et støy nå, så Christian sa, pleier å være sånn her, for det var ikke mulig å snakke sammen om bordet. Det var høy stemning. Høy, altså fulle nordmenn. Ja. Så jeg sa, det er før jul, og nordmenn, de drikker. De var fulle før klokka 11. De var fulle før klokka 11. Og det er ikke noe bra tegn, for det er ikke kultivert fyll. Det er ikke kultivert. Men som sagt, altså, dette er jo denne splittelsen, altså eliten som sitter på toppen av piedestalen og klatrer på toppen av livets monolitt, de har altså aldri noe
anelse om hvilken splittelse de driver og skaper i samfunnet. Og dette, det er jo denne bruddet, altså som Gro Harlem Brundtland gjorde i 81, dette bruddet med denne, hva skal vi si, likhetslinja til Oddvar Nordli og til alle de tidligere, Gerhardsen og hele pakka. Altså, Norge skulle være, hva skal vi si, noenlunde likt. Vi skulle liksom ikke være en på strå og en der nede, det skulle ikke stå med lua i hånda. Og nå? Altså splittelsen i samfunnet blir større og større, og de som sitter på den grønne greina der sånn, de synes det kjempebra. Ja, det jo synd på de fattige, det synd når folk kriter, men snart blir det orden på ting. Det synd på Gaza. Det synd på Gaza. Det ikke synd på nordmenn. Nei, det synd på Gaza, og synd på de fattige, og så det synd på alle sammen. Og det hjelper ingenting. Det hjelper ikke så synd på noen. Du må gjøre noe med det. Men det har de ikke tenkt å gjøre. Og det fine er jo selvfølgelig at enhver politiker i Norge kan jo lene seg til, han kan rasere hele samfunnet sitt rundt seg, økonomisk, lene seg tilbake og si, ja, men EØS-avtalen må vi følge. Ja, ja. Så du har alltid noen å skylde på, det er litt, men, grann. Det er litt grann som terrorister fra Hamas. Ja. Altid noen andre sin feil. Han er olje- og energiministeren. Ja. Mm. Ja. Han har jo, altså, han har oppdratt, vist hva de er i stand til. Ja. Altså for eksempel ved Fosen-dommen. Ja. Terje Aasland. Ja. Han har, fordi han har gjort sånn, ja, ikke bare til samene, ja, men til hele befolkningen. Og til Høyesterett. Og til Høyesterett. Skjønner du? Til Høyesterett. Så det er, altså, folk tror det ikke, vet du. Folk tror det ikke, og det er jo et veldig spektakulært. Altså, jeg har jo snakket mye om dette, dette har jeg skrevet opp side opp og side ned, fordi, ja, altså, her kommer, altså, du har jo et tredelt maktfordelingssystem i Norge, hvor altså, retten, det har sin makt. Og her kommer altså regjeringen og sier at, det bryr vi oss ikke noe om. Nei, nå må vi forhandle. Og det pussige er jo dette at Fosen-anlegget er jo eid av blant annet Statkraft og en del andre eiere rundt omkring. Men når noen skal forsvare Fosen-anlegget i media, så er det ikke PR-folk fra eierne som kommer ut. Det er ikke eierne fra Statkraft som kommer og snakker i media. Det er statsministeren. Og olje- og energiministeren som forsvarer Fosen-anlegget, som er altså et privat, det er et privat anlegg. Hvorfor i all verden er det? Altså, hva skal et dokument gjøre for å få statsministeren til å forsvare oss og prate for oss, som er et privat selskap? Hva må du gjøre da? Ja, som regel så må du faktisk betale penger under bordet. Det er sånn du må få det. For å få til politikere til å gjøre noe sånt nå, så må det ligge noe i bånd for at de gjør det. Og det er helt ufattelig. Det er helt ufattelig. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokument Radio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vips nummer 638941. Det kan så. Vips nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Terje Aasland, ja. Du har sett Gudfaren. Alle har sett Gudfaren. Alle har sett Gudfaren. Terje Aasland er Tom Hagen, høyre hånd til, ja, skjønner du? Ja, det kan du trygt si. Han er konsiglieri. Han er konsiglieri. Han er rådgiveren som tar støyten for sjefen. Ja. Og Jonas Gahr Støre er the Don, ikke sant? Som reiser til, ja, USA og møter Larry Fink, ja, i Blackstone. Ja. Sånn, den moderne kapitalismen begynner å minne om Gudfaren. Altså, det som foregår nå gjennom World Economic Forum og gjennom, altså, det som foregår nå er jo ikke egentlig kapitalisme. Det er jo egentlig ikke det. Kapitalisme, det er det som skjer når frie mennesker handler med hverandre for egen regning og egen risiko. Men det som foregår nå, det er jo at hele næringslivet vårt, det er nå avhengig av statlig støtte for å fungere.
sier de. Altså, ja, vi kan bygge batterifabrikk, men da må vi ha penger. Og hvis vi ikke får penger, så drar vi til USA, for da får vi mer penger. Mm. Altså, hele næringslivet nå blir nå innrettet mot at ja, vi skal kjøpe batterilastebil, det skal vi gjøre, men da må vi få penger fra det offentlige, for ellers så går vi kunk. Altså, så først har de satt hele befolkningen på NAV, og alle innvandrerne, og nå setter de altså hele næringslivet på NAV. De blir tigger og står med lua i hånda, og skal få klimapenger for å omstille seg. Og dette har ingenting med kapitalisme å gjøre. Dette er planøkonomi. Dette er politikerne som vil si at nei, nå skal jeg bestemme hva slags biler dere skal kjøpe. Du skal kjøpe batteribil. Akkurat som i DDR, hvor du sa at du må kjøpe Trabant. Det er akkurat det samme. Dette er planøkonomi. Og det rare er at finansaviser i Norge, de skriver ikke om det. Nei. Altså, det er den største, kanskje den største finansielle endringen i, altså finansstrukturelle endringen i samfunnet på, så lenge jeg kan huske. Og avisene, de, og sånn, altså, de, selv de økonomiske avisene, de synes det er strålende, for nå blir det klimaendringer. Fordi i stedet for å bli da redaksjoner som er opptatt av å skrive sannheten, så har det jo blitt rett og slett miljøforkjempere. Hvorfor det? Det er jo ikke deres jobb, det å sørge for at det grønne skiftet kommer i mål. Deres jobb, altså redaksjonen sin jobb, er å kritisere og se på makten og se på fakta. Det er det vi gjør. Men altså andre mainstream media, både VG, Aftenposten, Dagblad, Dagens Næringsliv, Finansavisen, de er opptatt av at det grønne skiftet, altså det politiske prosjektet, lykkes. Det er det som er viktig. Koste hva det koster vel. Ja, nettopp. Og du vet, da er du ikke en redaksjon lenger. Nei, og da er det ikke lenger politikk. Fordi hvis politikken blir aksiomatisk, som det heter, altså aksiomer, det er vedtatte sannheter, og de er hevet over diskusjon. Hevet over diskusjon. Ja. Og konsekvensene kan ikke diskuteres. Nei. Og det gjelder innvandring, det gjelder klima og det grønne skiftet. Det gjelder EØS. Og det gjelder i USA gjelder det innvandring over grensen i sør og trykking av penger. Og det gjelder digitale penger som kommer. Og misbruk av justisvesenet er en viktig del av det. Det kommer nok også. Selv om Fosendommen viser jo at, altså nå er jeg dommer i tingretten selv på fritida, så at jeg vil si at det juridiske systemet vårt fungerer bra, det gjør det. Det er uavhengig. Og det viser jo Fosendommen at Høyesterett er uavhengig, men det er klart og at... Og noen områder. Men igjen... men igjen, i Norge, problemet Norge er et lite land. Alle kjenner alle. Alle har barn med hverandre, alle har vært gift med hverandre, alle ligger med hverandre og drikker med sammen med hverandre. Ikke alle. Nei, men altså denne klumpen av elitefolk som kjenner hverandre og hjelper hverandre i bakrommet, den er altså så farlig. Og folk forstår ikke at dette elitelaget, dette sabensuri av rikfolk som møtes i Arendalsuka, de har altså ikke folks beste som agenda. De har sitt eget beste som agenda. Men du kan ikke forvente at La Familia skal forråde hverandre. Nei, ikke sant, du kan ikke det. Og, og bak der så spøker selvfølgelig World Economic Forum, hvor de samme som møtes i Arendalsuka, de møtes også altså, i World Economic Forum. Og det er altså en fremmed maktstruktur som ikke engang har noen som helst legitimitet. Det er altså nesten ikke til å fatte at det går an, og hvordan en mann som Klaus Schwab, med sine ville økonomiske teorier hentet rett ut av lufta, kan plutselig få statsmenn over hele Europa til å si «Ja, men dette skal vi gjennomføre!» Har det fungert noe sted før? Nei. Har det vært prøvd ut før? Nei. Har det fungert i småskala før? Nei. Men her er det, i USA så har de jo i lang tid nå snakket om at det går mot kommunisme, eller sosialisme. Altså det er en plan som altså samler alt. Det grønne skiftet er kommunisme. Det er grønn sosialisme. Det er å bare bytte ut flaggene, de røde flaggene med grønne. Det er det. For det er mer komplett med planøkonomi og tvang for å oppføre deg sånn og sånn og sånn, sånn at klima reddes og fremtiden er redda. Så det er en sånn kollektivistisk dugnad som har klare marxistiske trekk, men også religiøse trekk. Det har det også. Sånn at det er kjempefarlig og kjempeskadig, og selvfølgelig, som i alle kommunistiske diktaturer, hvem er det som sitter igjen med penger der?
Men hvem som sitter igjen på en? Det er toppen, da. Mm. Hør her. Altså, tenk nå. Altså, dette må folk tenke over. Norge, de fant også olje, og ble søkkerike som Saudi-Arabia. Okay? Mm. Det burde gjort at Norge da skulle bli et land hvor man kunne sette ned skatter, sette ned energiprisene, tiltrekke seg bedrifter og firmaer og fabrikker fra hele verden med lave skatter, blitt skatteparadis og sånt noe. Kom hit, gjør det, ta med arbeidsplassen hit. Sånn. Folk skulle sove godt om natta fordi du får ikke noe skattekrav. Du trenger ikke skatt i en stat som har 16 billioner kroner. Altså, og hele denne formuen skulle vært brukt til å gjøre det norske samfunnet trygt, godt, forutsigelig, stabilt, og gjort at folk kan sove trygt om natta og sove godt om natta uten bekymringer. Mm. I stedet for skjedde det stikk motsatte. Det stikk motsatte. Ja, vi importerte masse fattige fra... Vi importerte fattige, og skattetrykk i Norge, det har vært det høyeste noensinne i 2022, er det vel? Så er det det høyeste skatteinnkreving altså noen gang har skjedd i Norge. Mm. Hvorfor det? Hvorfor det? Mm. Og nå er vi, du vet... Når vi snakker om at det du, jeg er ikke så sikker på det du sier om at nordmenn bare er mer, altså, jeg er ikke så sikker på det. Men hvis det ikke var det, så ville dette vært, vet du hva? Jo. Da ville traktorer sprøyta dritt på Stortinget, sånn som de driver ned i Frankrike. Det. Da ville faktisk mulig veste skjedd. Da ville folk gått til opprør. Da men du skjønner, det det nå er jeg blitt medlem av bondelaget. Har du blitt medlem av bondelaget? Ja, du er jo bondelaget. Ja. For det fungerer sånn, altså alle disse institusjonene, disse... korporasjonene fungerer som liksom, de er påhekta systemet, så de skal oppføre seg ordentlig, ikke sant? De står ikke og oppfordrer, nå tar vi traktoren og driter ned hele Karl Johan, ikke sant? Nei, gjør ikke det. Og det gjør at liksom, de holder, men trykket vokser, fordi nå opplevde jo jeg, ok, jeg har lagt inn bergvarme, 400 000. Å, herregud. Ja, men du må jo, du får jo ikke lov å bruke olje. Nei. Ikke sant? Nei. Måtte jo betale for å få rensa tanken. Tok fra deg oljetanken for å skape et energimonopol, så strømfolka kan få alle penger sine. Og så var det biodiesel. Og så ble den tanken tom, for det bruker vi når det er kulletopper. Ja. Så var den tom, skal jeg fylle opp? 17 kroner liter. Ja. Biodiesel, 17 ganger 3000, Kent, det er noen av 50 000. Det har jeg ikke råd, til. Frakta hit fra Brasil, og Gud vet, og nå blander de det ut i bensin. Og dette, altså, når galskapen blir så stor, båtmotorer og preenklippere motorer blir ødelagt av denne nye bensin. Ja, jeg skrur mye motorsykkel selv, jeg har jo god grep på mekanikk, og det er jo helt ødeleggende. Men, altså, så staten gjør akkurat som hun vil. Ja, det verste er at bondelaget, ikke sant? Altså, når altså trusselen kommer om at energi, hvor strøm og diesel blir dyrt, så skulle selvfølgelig bondeorganisasjonene sagt, det finner vi oss ikke i, nå er det stopp. Hvis ikke staten snur, så blir det full stopp i all matvareproduksjon, det blir full stopp i all matvaredistribusjon i Norge. Ferdig. Mm. Mm. Ja. Gjorde de det? Nei. Gjorde de ingenting? Nei. De bare satt ned og sa, ok, greit. For vi må jo redde klima. Men når du har... Så igjen, de har jo også blitt de har blitt klimaforkjemper i stedet for å ivareta medlemmenes interesser. Hvorfor finner bøndene seg i det? Jeg skjønner ingenting av det. Men det er denne tillitspatologien igjen som man snakker om, som er helt sånn, vi må jo gjøre som myndighetene sier. Altså, nordmenn har vært... Ja da. Nordmenn har vært flinke til det også. Ja, jeg sier ikke mot deg på det. Nei. Men nå er vi altså over på... Jeg måtte avbestille den leveransen, for jeg har ikke råd. Nei, det skjønner jeg godt. Så det vi gjør nå, vi fyrer jo med ved. Det gjør vi jo. Fyr med ved. Ja. 3-4 ovner. Fyre med ved. Ja. Men altså, det skjer jo noe med deg når du må fyre med ved for å holde varmen. Ja. Folk er glad i ved. Ja. Nordmenn elsker ved. Ja. Men det er jo liksom, hvorfor gjør du det? Ja. Det er jo på grunn av disse ordførerne fra Sørlandet. De kom på besøk til Oslo for å si, du, vi synes det faktisk er litt urettferdig at vi som leverer strømmen til kontinentet skal ha de høyeste prisene. Og så sto det at han Terje Aasland bruker de ekstra pengene til å strø utover landet og gi da strømsubsidier. Så det er kommunene med kablene som betaler gilde.
Ja. Og så står altså Støre og sier, ja, pengene går til velferd. Nei, det gjør ikke det. Det går til utdannet. Det går til kompisen hans i Hamas. Det går til kompisen hans i EU og VF og sånt. Du vet, dette minner litt om krigsøkonomi. Du vet det, Hans. Altså, under krigen, så var det sånn der at alle familier som kjente en bonde, det var bra, fordi da kunne du få ved, altså kunne du få egg, og kunne få kjøtt. Farmora mi fra Drammen, hun kjente noen som drev gård. Så da kunne du liksom dra opp dette og gå litt rundt rasjoneringen og sånt. Og akkurat det samme som skjer nå. Folk ringer rundt og får billig ved fra noen som har en liten skogteig, og så får litt egg her og sper på litt, fordi matvareprisene har jo økt med, ja, hvor mye er det nå? 20-30%? Men tror du ikke det vil gjøre noe med nordmenns oppfatning av staten in the long run? Det tror jeg. Ja, jeg tror det. Altså, dette blir som Sverige. Mm. Altså, det som er spørsmålet, hvor ille må det bli før folk kommer dit? Skjønner at samfunnet begynner å bli ødelagt. Ja. Altså, fordi hvis man ser på Sverige, altså, fortsatt så er det altså 70% som stemmer på de gamle partiene som har ødelagt Sverige. Fortsatt er det, altså selv om man har hatt voldsrekord, og man er åpenbart er truet av bomber og krig og død og faenskap, og andres kriger er importert til Sverige, selv da, så er altså folk lojale mot politikerne som har skapt dette. Så, og det sier noe om hvor ille egentlig en situasjon må bli før folk reagerer, og det er det som er så skremmende. Det er det som er så fryktelig skremmende. Og når vi i tillegg da har media, forutenom oss, som sier at ja, men dette er sånn vi må gjøre det, så det er ingen grunn til panikk, og snart ordner politikerne våre opp, vet, da kan det ta veldig lang tid, og det kan bli ordentlig, ordentlig gærent. Så, det blir stygt. Det kan bli veldig, veldig, veldig stygt. Og det er klart, denne bobleøkonomien som jeg har skrevet om nå, når den sprekker, det vil få finanskrisen i 2008 til å se ut som en sparegris, altså. Den klimaboblen, den er så omfattende og så stor nå, og så altomfattende, at når det går ned noe hjem, og det gjør det, fordi det man prøver å oppnå er umulig. Det har aldri vært mulig å gjøre noe grønt skifte på denne måten. Altså, det er fysisk, teknisk, matematisk, økonomisk, umulig. Og når det sprekker, så hvis man tror vi er inne i en resesjon og et problem nå, så er dette ingenting i forhold til hva som kommer, dessverre. Det er jeg relativt... Altså, alle ting peker i den retningen. Nå er det bare klimafolk som kan spå fremtiden, men... Men vi har jo noen varsler. Ja. Og det var Nord-Irland. Mm. Nei, ikke Nord-Irland. Irland. Dublin. Mm. Hvor han, homofile statsministeren, bare var interessert i å arrestere irer. Og Washington Post la ut en falsk melding om at det var en innfødt som hadde angrepet disse barna. Så, og i Crépul, denne landsbyen i Sør-Vest-Frankrike, hvor de drepte han Thomas Perotto, så sa jo han Darmanin, innenriksministeren, at det var en tragedie. Men de som prøvde å hevne han, de fikk 7-8 måneders fengsel med en gang. Det var ingen tragedie, for de tok loven i egne hender. Så det er vi som er de kriminelle. Så myndighetene svarer på trusselen om at befolkningen vil gjøre opprør. Det viser myndighetene at ikke prøv deg. Ikke prøv det. Og så, derfor vedtar jo Folketing i dag koranloven. Ja, de gjør det, ja. Ja, det gjør de. Ja, du vet, man må huske på at i et demokrati, når man først klatrer på toppen av demokrati, denne monolitten av makt, og sitter på toppen i et demokrati, og har vunnet valg, og sitter der og styrer samfunnet, så har demokratiet ingen fordeler. Bare ulemper. Et hvert valg er en trussel mot deg selv, din karriere, dine inntekter, dine venner, kompisen og broren og slektingen som du ansatte i offentlige stillinger, og så videre og så videre. Alle valg, og det gjelder i alle demokratier til enhver tid. Når man først har fått makten, så er det gjerne at man vil bevare den for enhver pris. Og det er det som foregår
Det var ikke for enhver pris da jeg vokste opp, Ken. Nei, det var ikke det, fordi da var politikerne ansvarlige mennesker som faktisk var opptatt av, altså, det å gjøre karriere i politikken var ikke forbundet med hundrevis av millioner eller millioner av kroner og formue, sånn som det er i dag. Og det er klart at det er det som driver dagens politikere, den tiltrekker seg det aller, aller verste av det som finnes i samfunnet. Men det er klart at det verste eksempelet på dette, det er jo at vi har altså en situasjon i USA hvor den sittende presidenten gjør absolutt alt for å få fengslet sin viktigste opponent i valget, før valget. Hvilke andre land er det slik ting foregår? Hæ? Og norske medier synes det er glimrende. Ja, det er å beskytte demokratiet når den sittende presidenten fengsler og skal fengsle den største utfordreren. Da er det å forsvare demokratiet. Det er så, du tror ikke det du leser. Og der spiller jo våre medier et veldig høyt spill. Ja, det gjør de. Fordi dette kan jo gå gærent. Det spillet har allerede begynt å gå gærent, fordi nå ser du jo hvordan man nedmannet. Altså, både TV2 og VG og NTB og alt sammen, der knaker det godt i sammenføringene, fordi du vet, folk lar seg lure, og folk er lojale, og folk har tillit, men folk vil ikke bli oppdratt. Altså, voksne folk liker ikke bli oppdratt. De liker ikke, altså, de vil ha informasjon. Men når de merker at det kommer folk med pekefinger og sier du skal tenke sånn og sånn og gjøre sånn og sånn, da begynner folk å si... Du husker jo å bli kvitt av. Du husker jo å bli kvitt av. Bli kvitt av, ja. Det var jo uttrykk for det samme. Ja. At Gro hadde den der. Ja. Og folk hadde det opp i halsen etter hvert. Ja. Men Kent, jeg er enig med deg at men dette er noen strømninger som har pågått i noen år, og du gjør det en veldig overbevisende forklar fremstilling av hvordan det grønne skiftet er en sånn evighetsmaskin uten bremser som kommer til å... Dette er en økonomisk finansiell boble som er mye, mye, mye farligere. Større og farligere enn 2008. Ja. Det er det. Men det som kanskje folk ikke er klar over, er at det er sydd sammen med koblet til andre store prosjekter. Ja, altså, den er alt omfattende og verdensomspennende, denne boblen. Det er det som er så innmari skummelt med den. Og siden alt haster, så trenger du ikke ha noen konsekvensutredninger, eller risikovurderinger, eller noe økonomiske budsjettregler, eller noe sånt noe. Det er alltid penger nok, det er aldri penger til folk, og det er alltid penger nok til dette store, enorme omstillingsprosjektet. Det er ingen problemer å vippe 30 milliarder opp av hatten hvis man trenger det til dette prosjektet. Men de har altså ikke råd til å sørge for at folk slipper å stå i matkø. Det har de ikke råd til. Og det sier noe om hva som foregår egentlig i hele samfunnet. Og jeg altså, Dokument burde hatt 2 millioner lesere. Fordi da ville folk forstått hva som kommer og hvorfor det kommer. Fordi et hvert demokrati er et ustabil konstruksjon. Altså, et hvert demokrati vakler på tilliten om at folk faktisk, altså, at politikerne faktisk gjør det de skal. Og se på Venezuela, det var et demokrati, og så kommer en som sier at nå skal alle sammen få mer penger og bli rike. Og så stemmer alle på han, og så avvikler han demokratiet, og så går det som det går. Og det, altså, så tenker folk, ja, men det kan ikke skje her i Norge. Og da spør jeg, hvorfor kan det ikke skje her i Norge? Det har jo skjedd alt. Har dere hørt om EØS? Og jeg hørte på Steve Bannon i natt som intervjuet lederen for noe som heter Liberty Council. Jaha. Ja. LC.org, for den som vil gå inn og sjekke. Jaha. Fordi altså, de er kristne, de er frihetlige. Altså, i USA kan du jo føre rettsaker og vinne hvis du gjør hjemmearbeidet ditt. Hvis du er dyktig og vet hva du driver med. Og du har en god sak. Og du har en god sak, og de har vunnet. De har vunnet, de har fått reversert avgjørelser som er årtier gamle, for det de forstår. Men det de nå er truet av er jo altså BioNTech. Bill Gates, vaksinene, og det er det mest dirty game ever. Fordi på 80-tallet så fikk farmasiselskapene immunitet mot rettsaker.
altså erstatninger. Fordi da ble nemlig med nye vaksiner uttestet i minst 10 år. Så da var det på en måte, da kunne ikke de lastes for konsekvenser. Men det BioNTech gjorde, og Pfizer, det var at de bevisst unnlot å fortelle ting som de visste var farlige. Og det er blant annet det som Robert Malone snakket om på tirsdag, DNA-rester i vaksinen. For de har, de har da analysert innholdet på noen sånne heteglass, som er uåpnet, og der finner de DNA-rester. Og de går inn i din kropp, de blander seg med din DNA, og så skjer det veldig mange ting som ikke skulle skjedd. Og dette er da snakk om rettssaker som det er erstatningsbeløp du bare kan drømme om. Ja, altså, det koster å stenge ned et land på den måten der, sånn, og jeg blir jo litt forandret, og nå er jo, jeg tar jo vaksiner, og barna mine er selvfølgelig vaksinert, men jeg har jo alltid vært skeptisk til hurtig utarbeidede vaksiner, altså, og grunnen til det er jo denne fugleinfluensa-greiene som skjedde noen år tidligere, hvor det var en skandale rundt det, og det er klart at når man skal drive og hurtig utarbeide medisiner uten å gå utenom de medisinske prosedyrene som er det vanlige, det, nei, jeg tenkte å ta koronavaksinen, jeg ble smittet før jeg rakk å ta den, og da har jeg hatt det 2 ganger. Men nå snakker jeg jo med, altså jeg har jo venner som er i sykepleien som er liksom vaksinert 5 ganger, har hatt korona 3 ganger, og de er jo så rasende at det, vet du hva, vi ble jo lurt. Men det er ikke det verste, Kent, ja. Fordi Biden-regimet jobber tett med WHO. Ja, for det, er å få også, ved... det er jo også en sånn internasjonal størrelse som har, hvor fikk de makta si fra, liksom? Ikke sant? Hvem valgte det? Han tullingen der, han Gabresus, eller hva han heter, fra Eritrea, gammel marxist, som lå på kne for Kina. Han har da fått, skal være pave for hele verdens helse, og hvis disse nye protokollene, Kjerkol var jo i Genève i påsken, men da ble det ikke vedtatt, men til våren skal de vedtas, og Biden er de som pusher og pusher for at de skal bli vedtatt, da får WHO kontroll over helsen til samtlige land. Da kan de innføre lockdown, de kan innføre vaksinepass som du må ha for å bevege deg over landegrensene. Det blir en slags sånn EØS. Altså, så da, hvor politikerne kan bare gjøre hva de vil med samfunnet og si, nei. Ja, men vi må følge internasjonal lov, vi er pålagt å følge våre forpliktelser. Hvis du kobler dette med digitale penger, da har vi en, så skjønner du, skjønner du, Kent, det er det de styrer mot. Ja. Du får ikke reise, fordi Stalin innførte jo lokalpass, sånn at russere fikk ikke lov til å flytte innad i Sovjet. De måtte søke hvis du var et vanlig menneske. Og det er noe sånt de går mot nå. Altså, nedstengingen av Norge, det er jo... Det første som slo meg med det, det var at man kunne ikke stenge grensen når vi ble invadert av syriske asylanter på sykkel over russe grensa. Da kunne vi ikke stenge grensen. Nei. Det var helt umulig. Godt poeng. Vi kunne ikke gjøre noe med. Godt poeng. Men, og vi kunne ikke opprettholde nasjonale grenser. Det var hele EU åpnet. Altså Schengen var veldig problematisk fordi vi kunne ikke ha nasjonale grenser. Og hva er det første de tøyte til, disse politikerne? Nasjonale grenser. Alle grenser ble stengt over natta. Da var det ikke noe problem. Da gikk sånn på en uke, så var alle grenser stengt. Men når man blir invadert fra Afrika, da kan man altså ikke stenge grenser. Og det viser den... Altså, jeg har ikke gravd mye i den vaksinesaken, for jeg gidder ikke å holde på med det. Det er en sump og en myr å grave i, og det kan andre få holde på med. Men politikken som ble ført er veldig, veldig interessant, fordi det viser at... disse som sitter ved makten, de har ikke noe problem med å bryte sine egne regler, hvis de vil. Nei. Altså, og det betyr at i prinsippet så kan
Jonas Gahr Støre, han kan si til EU, vet du hva, nei, vi skal ikke betale noen 36 milliarder til EU, da skrur vi en gasskran, så kan dere sitte der og, og fryse til vi, da skal dere sitte der og fryse til dere lærer å oppføre dere. Men det gjør de ikke. Nei. Altså, viljen til å bruke makt. Mm. Til å forsvare Norge. Til å forsvare Norge, og forsvare det landet, og jobbe for det landet du faktisk er valgt for, den er altså nesten fraværende, og det er dette som irriterer polske politikere, tjekkiske politikere, Gert Wilders i Nederland, Trump, ikke minst. Altså, denne her selektive maktbruken, som er at, nei, altså, så lenge kompisene mine i internasjonale fora har lyst til å gjøre sånn og sånn, så gjør vi det. Men når de sier, når vi blir enige om at vi må gjøre sånn og sånn, da kan vi gjøre det annerledes. Og det, denne manglende evnen til å ta vare på sitt eget land og jobbe for andre maktstrukturer og andre land, og jobbe for utenforliggende maktstrukturer, har ikke det et navn? Pleier ikke det faktisk å være ulovlig? Altså, var ikke det ulovlig før i tiden? Det kalles forræderi. Du sa det. Ja. Men altså, når man fyker rundt til Davos-møter og legger seg på kne for en, hva skal vi si, en økonomisk guru og en bondskurk som Klaus Schwab, og sier at ja, vi skal implementere hans løsninger som aldri har blitt prøvd noe sted i noe land med hell. Ja, men han er jo ikke valgt av noen. Han er ikke noen nasjon. Hvorfor har han fått den makten over våre norske politikere? Men det står noen bak en. Du vet, en så komisk figur. Ja. Han har ikke kommet dit med egen hjelp. Det er noen som plasserer han der. Og altså, dette er symbiose. Politikerne vil ha han, og han vil ha politikerne. De tjener hverandres... each other's benefit. Jeg tror jo fortsatt... Jeg har ikke noe tro på at det finnes en... Jeg har liten tro på at det finnes en skjult, avansert, kjempesvær, global... En blekksprut. Blekksprut, en slik konspirasjon som har planlagt dette og disse katastrofale resultatene av denne politikken gjennom så mange år. Jeg tror ikke det. Og grunnen til at jeg ikke tror det er at de politikerne som styrer Europa i dag, de er så inkompetente og så komplett dustete og dumme at jeg tror ikke de vil være i stand til å gjennomføre noe sånt. Og derfor er det denne her evige diskusjonen, er dette med overlegg? Eller er det bare dumskap? Fordi overlegg og dumskap får akkurat de samme katastrofale resultatene. Og den diskusjonen der, den er jo fra boken min Godhetens tanke om ondskap. Den er veldig, veldig interessant, og vi burde hatt mer av den debatten. Er dette villet politikk? Eller er de bare jævla klodrianer som bare... Altså, trollmannens læregutt. Men det er forbrytelse og dumhet. Ja, det er det. Altså, resultatet er en forbrytelse. Ja. Det er klart det er en forbrytelse å gi norske næringsliv og nordmenn 5 kroner i strømpris. Det er klart det er en forbrytelse. Å gi et oljeland 24 kroner literen for diesel. Det er klart det er en forbrytelse. Altså, de burde vært tiltalt hele gjengen. Dette er sabotasje mot eget land. Men du vet... Og det verste er at den sabotasjen som foregår mot eget land, den foregår altså på vegne av andre maktstrukturer utenfor Norge. Og så synes man driver med noe godt. Og det er der Wilders kommer, det er der Trump kommer, det er der... Altså, og jeg skal si, de skal være... I dag ble jeg oppringt igjen av en fyr som vil at vi skal skrive om hvem som eier mediene. Ja. Og da vet jeg hvor han skal en. Ja. Så jeg sa, det gidder jeg ikke. Det er helt uinteressert. Ja. Men altså, jeg forstår... at disse tankene om jødiske konspirasjoner dukker opp igjen. Fordi du ser, det er akkurat det vi har snakket om nå, og der har jo vi helt vanntette skott, men andre har ikke det. Sosiale medier flyter over av det, og ikke snakke om TikTok, for de spekulerer i det. Ja. Men det er nettopp dette, at det skjer så mange ting som er tilsynelatende uforklarlige, som gjør at folk begynner å tenke på en blekksprut. Ja. Det skumle med det er at når man kommer med slike altså ganske ville teorier som er egentlig helt, hva skal vi si, det finnes ikke noe bevis for det. Det er ikke noe bånd i det. Det er bare synsing.
Og det, det triste er at når sånne ville konspirasjonsteorier dukker opp og blomstrer i media og i sosiale medier, så kan de ordentlige konspirasjonene, fordi altså EØS-avtalen er en konspirasjon. Mm. Det er det. World Economic Forum er en konspirasjon. De har sin egen nettside. De sier hva de har tenkt å gjøre med samfunnene. Åpent og ærlig og sier hvem som er med på det. Og de er stolt av det. Det er en konspirasjon. Eller et samarbeid, som det også kalles på et annet språk. Og det verste er at da kan disse som er med på denne konspirasjonen, som faktisk er en konspirasjon, de kan si, å nei, det er konspirasjonsteorier. Det er bare tullinger, akkurat som alt det andre. Så disse tullete konspirasjonsteoriene som de ødelegger egentlig arbeidet vårt med å avsløre det som faktisk er konspirasjoner, og det er veldig, veldig problematisk for oss som graver, fordi alt blir bare et stor hev med påstander og sånn. Men da, og det tror jeg er en av grunnene til at mediene går nedenom. For de har bevisst dyrket konspirasjonen om Trump og Russiagate. Ja. Det var den første store. Ja. Og den minner jo faktisk om, du vet, Moskva-prosessene ble jo satt i gang på grunnlag av det at de eldste bolsjevikene egentlig var agenter for Vesten. Ikke sant? Og da under disse rettssakene så ble det jo sagt de mest fantastiske ting. Nemlig at Trotskij hadde landet på et vann inn i Nordmarka. Ja, men altså fordi de kunne tro hva som helst. Skjønner du? Ja. Og det var karakteristikken ved Russiagate. Det var så far out. Og det verste er at faktisk .no har aldri tatt noe oppgjør med Russiagate. Nei. Har aldri liksom sagt at, unnskyld meg, men dette var fake. Og det er beviselig, altså. Men de bygger jo videre på det. Ja. Det ligger til bunns for krigen mot Stedfortredet, krigen mot Russland. Og nå sier de jo at nå er det et spørsmål om demokratiets overlevelse, for da kommer Hitler til makten 5. november 2024. Aha. Ja, men de sier det på amerikansk TV. Ja, nå er det være eller ikke være. Ja, vi må beskytte demokratiet og fengsle han som deltar i valget. Ja. Ok, er det ingen inni Aftenposten som tenker, den var rar. Men igjen, det er det som er problemet med propaganda. Hvis du er god til å ljuge, og du har en falsk historie som har spredd seg, så kan du bare fortsette å ljuge. Uansett hvor mye avslørt den er, det spiller ingen rolle. Altså, og der er jo Tom Einar Jensen, for å komme tilbake til han. Han står på debatten og bare, nei, vi har ikke lagt noen ting, men jeg er kjempestolt av det, jeg har fått 60 millioner for det. Jeg synes det er kjempefint. Ok, men skal dere lage batterier? Ja da, der skal det bli batterier. Der skal det bli suksess. Nei. Det er liksom, og det skjer, altså hele og hele offentlige Norge er tatt over av sånne mennesker. Altså tenk på Vestre. Han har altså mottatt 78 millioner kroner. 78 millioner kroner til sin fabrikk The Plus. Dette har vi skrevet om flere ganger. Han har også, familiebedriften har tatt opp 78 millioner kroner i klimastøtte til å bygge fabrikken The Plus. Okay? Og nå er han altså næringsminister, og da er han sjefen for organene som ga familiebedriften 78 millioner kroner. Og det er ingen som sier noe på det. Altså, du hadde Tom Einar Jensen, broren til Siv Jensen, som var finansminister, og han drev med vindkraftkonsesjoner. Og ingen skrev om han. Vi har et klipp med Vestre, som nå er i Japan med Støre. Og han er jo som en sånn Duracell-kanin. Ja. Fordi han prater og prater og prater, og ord betyr ingenting. Det er ingen friksjon med virkeligheten. Hjula bare spinner rundt og rundt. Det er sånn du blir politiker i dag. Det er skremmende. Internt i partier, så er det de menneskene som klarer å klatre seg til toppen, nettopp fordi de gikk 5 øre for å ljuge, og de prater og prater og prater og prater, og går bak ryggen på folk og tramper og dunker og holder på. Skal vi se det klippet da?
Så sent som 27. juni i år sendte den norske næringsministeren denne entusiastiske hilsen til batterifabrikken Freyrs aksjonærer på Wall Street. Dear friends at Freyr, congratulations on producing your first ever battery cells. You are paving the way for a new battery industry in Norway, in Europe and in the US. And Norway is proud of what you guys are achieving. Ja, problemet var bare at det ikke produsert ett eneste batteri i batterifabrikken i Mo i Rana. We are proud of what you are achieving. Yeah. They haven't achieved anything. Except being very rich. Det er det eneste de oppnår. Det blir ikke noe batteri. Og i dag, nå er de i Japan. Aha. Sist uke var de i Dubai. Ja. Og Barth Eide, han er vel på klimatoppmøte, eller har han blitt... Ja, han er hanka inn for å løse problemene i 11. time. Ja. Han er troubleshooter. Og det, jeg kan love deg, det, der blir det trøbbel. Ja. Og som vanlig blir det ingen kutt i fossil energiproduksjon, og det blir ingen kutt i CO2. Så planen er fortsatt å slippe ut mer og mer CO2, og så fange den inn igjen med dine penger. Det er planen. Det kommer til å gå kjempebra. Nei. Men til en del så er det, altså, igjen, dette er en bobleøkonomi drevet av panikk, grådighet, dumskap, propaganda, og den kan pågå i all evighet, fordi i motsetning til finanskrisen i 2008, så er her pengekildene endeløs. Man snylter på offentlige penger. Men det er den ikke for vanlige folk, Kent. Nei, men hvem bryr seg om jo, den da? Men du vet, et bilde på politikk i dag, er en flåte med sau midt i Sognefjorden. Se for deg det. Ja. Du vet en sånn, ja, som er konstruert med oljefat, og de tauer den. De skal flytte sauene fra en side av fjorden til den andre. Men så er det altså ikke nok sauer til å fylle hele dekket. Nei. Og da skjer det at det bryter ut panikk blant sauene. Jaha. Så de fyker til en side. Oi, sånn, ja. Og hva tror du skjer da? Da velter det. Da velter det, og alle sauene drukner. Ja. Men noen har litt praktisk sans, ja, og ser den flåten der går ikke jeg ut på. Nei. Nei. Og det, men det kommer til å koste før en del folk sier dette er jeg ikke med på. Nei. Og det er jo altså, Polen, Tsjekkoslovakia, Ungarn, de har sagt, den flåten der går ikke jeg ut på. Nei. Nei. Det er ikke. Verken når det gjelder innvandring, når det gjelder klimapolitikk eller noen ting, så sier de, nei, vet du hva? Det kan dere få holde på med. Vær så god. Jeg så jo denne polske ministeren som sa, vet du hva? Hvorfor er vi det beste? Hvorfor er vi det landet med best GNP og mest fred? Ja, fordi dere kan beholde tannlegen og ingeniørene deres. Dere kan bare holde på å redde klima så mye dere vil. Vær så god. Sett i gang. Enjoy the show. Og med disse ord, Kent, for nå tror jeg vi har kommet til veis ende for i dag. Ja, det er vi. Så sier vi til seerne at takk for at dere fulgte med. Dette er viktig. Ja, det er det. Så husk å dele. Ja. Og vipse hvis dere... Vipse og følg oss. Takk for i dag. Takk for i dag.